kjøsla. Vi skal gå altså hele veien bortfra oss. Nei, først til venstre. Først til venstre. Har du den elsket dette? Nei, jeg har den. Greit. Følte ikke helt. De andre er litt mer... Ja, det er litt mye å jobbe med, kanskje. Ta litt overråd, ja. Så har vi... Men den tror jeg kan kuttes litt i, kanskje... Ja, det er lang råd. Nå er det partiet som du prater om, så langt, så går det opp til grunn. Ja, det er det. Det kutter vi. Let's drive us! Come on, let's go.